Dette er del fem i en serie om pedagogisk bruk av læringsplattform, og vi skal nå se noen eksempler på hvordan du kan skape variasjon. Tenk over, hvor viktig er variasjon for læringslyst? I film 1 snakket vi om makkvis, og om du ikke har sett film 1, så gå tilbake og se akkurat den delen først. Et av ordene i makkvis er variasjon. Her ser vi et fag som kollega Geir Maribu underviser. Merk hvordan han varierer i mappen 28. februar. Først en motivasjonsvideo, så et notat med læringsutbytter, så et notat med lærestoff, så et notat med anbefalt læringssti, så en praktisk øvelse, noen filmer, en flervalgstest og til slutt en øvingsoppgave. Puh, det var da mye. Nei, det er det samme som en 2 timers forelesning rent innholdsmessig, bare at her er studenten satt i sentrum. Innholdet fra den gamle forelesningen er kastet opp i luften og satt sammen på en helt ny måte. Geir får veldig gode tilbakemeldinger i dette faget, så at dette er lurt er jeg ikke i tvil om. I det neste eksempelet bruker læreren bevisst ulike læringsstiler. Du har sikkert hørt om Dunn og Dunns læringsstilmodell, som sier at ulike mennesker har ulike sterke sider som kan brukes i læring. Og når opplæring er tilrettelagt med tanke på elevens preferanser, så oppnår de bedre resultater. I stedet for å legge ut en øving, kan du, som vist øverst til høyre, gi deg selv ekstra arbeid og legge ut 3 alternative øvinger. Men hvor mange lærere vil gjøre det og gjøre seg selv ekstra arbeid? Jeg gjorde det, og opplevde snarere tvert imot. Rettemengden gikk ned fordi en del studenter valgte å heller gjøre flervalgstesten eller å svare på en egen refleksjon enn å gjøre den tradisjonelle øvingen jeg måtte bruke tid på å rette. Noen studenter gjorde alle 3 øvingene, og det gir jo ekstra godt læringsutbytte for dem. Dessuten kan du som lærer lage 1 øving i år, så kan du neste år lage en ekstra øving, og det tredje året enda en øving. Og vips, så har du 3 alternativer du kan bruke for all fremtid. Jeg gjør forresten dette bare i 1 av 10 øvinger i et fag, men det skaper litt variasjon, og det er en god ting. Jeg er for øvrig tilhenger av det Line Kolås ved Høgskolen i Nord-Trøndelag kaller å snu bunken, fordi da frigjør jeg tid til å utvikle alternative ting som møter ulike læringsstiler. Det handler rett og slett om gjenbruk i praksis, og du kan med fordel lese den spennende artikkelen hun har skrevet. Se lenken nedenfor eller under denne videoen som er inkludert i lærestoffsystemet Presentit. Hva tenker du om variasjonen i ditt fag?